Kan jeg fortælle dig en hemmelighed? Jeg altid syntes, at landet deres er vakkert og forstyrrende. Da kom jeg som barn, fortalte de meg historier om skapninger og monster i skogen. Mine egne barn er fortsatt i Tyskland. Jeg savner familien min så veldig. Så nå er jeg her igjen. På jakt etter de monstrene i skogen. For 3 dager siden prøvde en liten britisk kommandotropp å utføre et raid ved hjelp av en tekniker her. Angrepet lyktes ikke. De ble drept og vi fanget dem. Vi vet at noen er der ute. Bare fortell meg hvem det er. Det finnes utallige historier om skumle skapninger i de norske skoger, løytnant. Men da du burde bekymre deg for, det finnes ikke der ute. Du har ikke vært der så lenge, har du? Vet du hva ditt anlegget gjør? Hva det produserer? Jeg trenger ikke bry meg om slike detaljer. Jeg trenger å vite om det er flere soldater der ute. Du vet ikke, eller du vil ikke vite. Jeg anbefaler deg å snakke med meg. Om ikke, blir du sendt til Tyskland. Og der kan utspørringen være mye mer ubehagelig. Vannet i dette anlegget er mye mer enn essensielt for krigsinnsatsen, løytnant. Folket ditt skaper et monster her i denne bygningen, fatter du? Fiender forut.
Greit. Greit. Wolke nehme ich auch noch mit. Der ist witzig, Kumpel. Die Dame fragt, sagen Sie, wie ist mein Beispiel aus? Ach, das geht, Madame, solange ich Sie nicht ansehe. Ich habe die... Ich hab' das Zeug, das du!
ist kein riesiges Loch mehr in der Mauer ist, du Idiot! Du hast das auch gehört, richtig? Større enn jeg trodde. Thank you.
könnt ihm sagen, dass er das falsch getan hat. Der Kerl hat doch vielleicht. My cup of
må være her I nærheten. Solveig? Mamma? Hva gjør du her? Fulgt etter deg. Prøver å redde livet ditt. Ja, det finnes viktigere ting. Det synes ikke jeg. Bli med hjem. Solveig! Vi kan ikke dra hjem. Tyskerne bygger noe forferdelig. Vi må finne ut hva det Jeg og du med nødt og stopper det. Følg meg. Hva har skjedd? Skadet I deg? Nei. Weber våger ikke. Jeg for verdifull for han. Det kommer flere soldater. Vi må unngå dem. De burde bare dra. Hvor skal vi? Vi må finne noe viktig. Følg meg. Kommer snart. Pass døra. Skynd deg! De her. Skynd deg! Det kommer flere. Vi må dra. Nei, vi må finne ut hvor de oppbevarer. Hvorfor det? Dette ikke vårt ansvar. Vi må komme oss ut! Vi må stoppe dem og produsere mer tungt vann. Jeg tar meg av kontrollene her. Du må gå ut og stoppe sentralen. Hva snakker du om? De store metallboksene utenfor.
det var siste. Thank you.
Bra. Lastbilen. Nå har vi kjørt. Og kommandoen! Følg deg! Det ikke kommando. Det datteren min. Men jeg tar det! Lastebilerne. Ikke en dråpe. Forstår du?
fast! Manche Soldat! Whew.
Mamma. Solveig. Jeg gjorde dette for deg. Jeg må dra. For din sikkerhet. Mamma. Ikke gå. Nei, mamma. La meg bli med. Vi må fortsette frem mot Solveig. Våkne opp! Solveig, våkne opp! Som du kan se av de vedlagte dokumentene, er situasjonen enda verre enn vi trodde. Fabrikken produserer tungtvann, en nøkkelingrediens i en ny, forferdelig bombe som tyskerne utvikler. De transporterer det til Tyskland i morgen, og vi må stoppe dem. Når arbeidet deres er ferdig, vil de ha kraften til å viske ut hele byen. Men de kan ikke lykkes uten tungtvannet. Millioner av liv ligger nå i dine hender. Ta vare på dotteren min, Solveig. Hun er yngre enn hun tror hun er, og hun er bedre enn hun aner. Livet hennes og livet til alle våre barn er avhengig av at vattnet aldri når Tyskland. Ok, mamma. Du har lagt igjen instrukser, så jeg skal stoppe tyskerne fra å få tungtvannet. De henter tungtvannet fra lagret. Jeg må ødelegge alt som er der. De har mer tungtvann enn kaien. Jeg må ødelegge det før båtene kaster loss mot Tyskland. Tyskerne har informasjon om motstandsbevegelsen på politistasjonen. Jeg må ødelegge det. Det finnes ingen motstandsbevegelse, mamma. Det er bare meg.
Rapporten nevnte noe med et rødt hus og en metalldør vendt mot havet. Thank you.
Hallo? Dokumentene nevnte noe om under bakken. Hallo? Den metalluken. Thank you.
Bald werden wir mit Stöcken und Stein kämpfen. De laster tungt vann over I lastebilene. Jeg må sørge for at ingen lastebiler drar herfra. Der vannet. Thank you.
Der kajen. Tyskerne oppe og være tungt vannet der. Turn.
Ok, det var alle. Det må finnes mer tungtvann som på vei til bunkersen. Vann er skalt, Tysk. Skal du prøve å lage med, da? Monsteret. Det et våpen. Mamma. Ja. Monsteret et våpen. Men hva skjer hvis russene lager det før oss? Eller britene? Dette en makt, Tysk. Du kan ødelegge oss alle. Hallo? Verdammt! De sind hier! Ja!
Ikke la dem slippe unna. Weiter!